Stormclaw, kjempe-kjempe-lav, dør til Sharp, og samtidig nå skal resten av laget til Nyx ned, og det vel egentlig nå bare for Factory Revolution å løpe ned midlane, og ende den kampen her. Full taste! Yeah, vi gjør det på at Deserel og Saya, nei, hun går faktisk helt alene inn på spillet, men vi får faktisk være den beste fight der, samtidig som Vox prøver å gjøre skade på Lurbakken, men det ikke mye han får til, Lurbakken vinner den 1-3 der nett, og så er faktisk... ja, Draft Jax så godt som alene, og det sier vi på hvor fred Urban Draft Jax er, med det så jo faktisk igjen. Det faktisk ikke fred å gå på denne Nyx, men vi ender jo på å miste sortemeldet uansett. Igjen Axis som fungerer kille, Ernest var kjempelad, men Axis var ikke kule han som drepte han. Jo, det gjør han, for han turner på! Axis, hvor mye skal du gjøre nå? Han får ikke Solar Baron, men han får drept Ernest, og han får drept, ikke drept Stormcrow i tillegg. Men det på jakt her, vi har ikke tenkt at... Men det gjør ikke Nyx. Det var en veldig bra utgang av å sjekke ut selv til Nyx som bra har fungerer. Lurbakken går inn, det gjør også Quax, men du vel ikke bra der, han blir dratt ut igjen. Men en passiven til Axis skal være nok til å drepe han. Det burde han få en Never Lucky, som ikke var heldig situasjon der. Må faktisk kille på Sharp da, så kjøper litt tid. Og det to på to lagerlemmer som chunker ned Quax's innlegg. Han prøver å gå på Sandia, men Sandia kite som en gud! Og han kommer til å drepe Quax, kommer vel også til å drepe RNS her med hjelp av Bornu. Nei, bom akkurat, men Sandia, aaaah, overlever også, akkurat! Og ja da, det 2-0, Telenor-leggene er vunnet av Factory Revolution.